I denne oppgaven skal vi ta og tegne ett eller flere koordinatsystemer og markere punktene. Og i en sånn type oppgave så lønner det seg å se på hvilke punkter man har før man tegner opp koordinatsystemet. Fordi noen ganger så vet man ikke hvor store mellomrom man skal ta mellom x-verdiene og y-verdiene. Og vi ser her at A, B og C har relativt lave x- og y-verdier, mens i det så har vi 75x. Det vil da si at vi kan tegne de tre her i ett koordinatsystem, og så tar vi og lager et eget et for oppgave D. Og da har vi et koordinatsystem som går fra minus 6 til 6x, og fra minus 1 til 9y. Og vi ser da at vi trenger ikke noen større verdier. Og da begynner vi med A, og da går vi til 2 på x-aksen, siden vi skal skrive 2,3, det er det punktet vi skal ha. Da blir det 1, 2 der, og så 3 opp, 1, 2, 3. Og der har vi A. Altså da punktet 2,3. I B skal vi ta punktet 3,2, og da går vi til 3 på x-aksen, som er her, og så går vi 2 oppover. Og da ender vi det punktet der, og da er det svaret på B. I oppgave C skal vi ta minus 5,8. Og da går vi først til minus 5 på x-aksen, og så går vi helt opp til 8 på y-aksen. Og da er det svaret på C. Og da mangler vi bare D igjen, og da må vi lage et eget koordinatsystem, som i hvert fall går fra 0 til 76. For det er ingen god idé at det siste punktet på x-aksen er det punktet vi skal ha. Vi må i hvert fall ha med ett til. Og da ser jeg at vi har et koordinatsystem som går fra 0 til 80 på x-aksen, og fra 0 til 8 på y-aksen. Og da går vi først bort til 75, og så går vi 5 oppover. Da markerer jeg punktet 75,5, og da er det svaret på oppgave D.